Høsten 1843 ble Henrik konfirmert, og slik som de økonomiske forholdene var i hjemmet, måtte han skaffe sitt levebrød og sørge for sin egen framtid. Det var nok med en viss lettelse han dro fra Skien for å bli apotekerlærling i en annen sørlandsby. I hele 6 år varte oppholdet ved apoteket i Grimstad, et opphold som var av stor betydning for hans utvikling, og som den aldrende dikter ofte mintes med et visst vemod. Vakkert vi... Nei, nei, nei! Hæ? Jeg må! Jeg må! Så byder meg en stemme i sjelens dyp, og jeg vil følge den. Jeg føler kraft og mot til noe bedre, til noe høyere enn dette liv. En rekke kun av tøylesløse gleder. Nei, nei! De fyllest gjør ei hjertets trang, jeg svermer vilt. Kun glemsel er min higen, det er forbi. Mitt liv har intet mål. Ha, hva ble vel av mine ungdomsdrømme? Som lette luftgestalter, de forsvant. Kun spitter skuffelse de lot tilbake. Hvert dristig håp har skjebnen røvet meg. Forakt deg selv! Forakt deg, Katerina! Den edle kraft du føler i din sjel. Og hva er målet vel for all din streben? Kun mettelse for sanselig begjær. Dog stundom enn som nu i denne time enn. Lønnlig tanke ulmer i mitt bryst. Når jeg ser mot staden hist, det stolte, det høye Roma, og den usselhet, og det forderv, hvortil det lengst er sunket, fremtreder skarpt og klarlig for min sjel, da roper høyt en stemme i mitt indre, vogn, Katelina, vogn, og vord, en mann? Ja, ja.